Da skal vi vise dere hvordan man lager et utvalg av varme desserter. Vi setter først i gang med supper. Da skal vi lage tre forskjellige supper til dere. Vi begynner med den mest brukte dessertsuppen, og det er en frukt- og bærsuppe. Da har vi brukt væsken fra frosne bær, skogsbær, bringebær og kirsebær. Dette her koker vi opp sammen med bær og tørka frukt, som er veldig, veldig godt. Her har vi kirsebær, bringebær, og vi bruker litt rosiner. Avhengig av hvordan type bær man bruker, så er det alltid greit å smake til med sukker og andre eventuelle krydderier litt mot slutten. Det er fort at man kan bruke litt for mye sukker, og så blir det veldig søtt. Så er det bedre å justere søtheten i etterkant. Nå som suppen nærmer seg kokepunktet, så tar vi og smaker på den. Og den er allerede egentlig fin på smak, for bærene vi har brukt er ikke alt for sure, og rosinene, eller de tørka fruktene som er i, de inneholder veldig mye søtstoffer, som gjør at det blir en god, frisk smak. Det man også kan gjøre, litt avhengig av hvordan type bær man bruker, noen bær inneholder mye fruktpektin, som gjør at det kan tykne litt, og blir grøten eller suppa for tjukk, så kan man tilsette litt vann for å få en ønsket konsistens, og det gjør vi her. Det skal være en suppe og ikke en grøt. Når den koker, la den stå og småputre et lite minutt, sånn som vi har gjort nå, slik at rosinene skal få bløta seg litt opp og ikke være veldig harde når du skal spise dem. Da ser man konsistensen på suppa er fin og litt halvtykk. Denne kan da spises akkurat som man er, eller man kan for eksempel piske litt crème fraîche, som er smakt til med litt sukker og friske urter som mynte eller sitronmelisse, og ha oppi. Suppe nummer to vi skal på med, det er melkesuppe. Det kan lages med flere ting. Vi skal her i dag vise hvordan man lager den med ris. Vi har brukt langkornet ris, ikke grøteris, som vi har forvellet i vann, så den er halvkokt. Så tilsetter vi melk, og så skal dette her koke opp, og når risen er mør, og også bidrar da til å jevne suppa naturlig på grunn av stivelsen i risen, så er suppa klar. Da tilsetter vi rosiner, og så har vi melis på toppen, så du får en søt og god melkesuppe. Og så når vi ser den her nærme seg slutten av koketiden, så har vi i rosiner. De har vi i litt før vi serverer, på grunn av at de skal bli litt bløta opp, og de ikke skal være så harde å spise. Da er suppa klar, så smaker vi på den. Om risen er ferdig, alltid greit å forsikre seg om det, så man ikke serverer rå ris. Det var den. Da kan vi servere. Sånn. Og helt til slutt så har vi på litt melis. Da kan vi bruke en liten tesil for eksempel, som jeg har her. Som vi bare
drysser over suppa, sånn at han skal få den fine, søte avslutningen vi ønsker. Her kan man også smake til med andre krydderier, som for eksempel kanel, hvis man ønsker en liten ekstra piff på det. Det var da suppe nummer to. Siste suppe vi skal lage, det en grynsuppe. Da skal vi lage en suppe basert på havregryn. Dette her jo en suppe som i utgangspunktet kanskje ikke blir brukt så mye til desserter, men veldig mye brukt i institusjon opp mot et mellommåltid eller i forbindelse med en frokost. Nå lager vi jo den litt søtere enn det det vanligvis ville gjort, og da kan vi bruke den som en dessert. Så da det ganske enkelt havregryn. Melk. Og litt sukker. Da det bare til å gi dette her et fort oppkok, og litt avhengig av hvordan type havregryn du bruker, om man bruker de som lettkokte, eller man bruker de som trenger lang tid, så vil jo koketiden variere i forhold til det. Her har vi den lettkokte varianten, så denne trenger bare å koke i 2 minutter, så skal den være ferdig. Da har suppa kokt i cirka 2 minutter, så får vi her også kvalitetssikre at grynen gjennomkokt. Det var det. Så da kan vi servere. Da var det en grynsuppe. Og her kan vi gjerne tilsette litt saft. Her bruker vi litt vanlig husholdningssaft oppi. Da var det 3 ulike dessertsupper.